Da har du mer enn 3 ganger da. Den såpass ivrig her at... Da begynner den å slappe ned øverst. Ja. Nei. Litt friktig av dem, ja. Det har aldri vært i sånn grop. Hæ? Det har aldri vært i sånn grop. Så det garanterer at det må være? Nei. Det er langsert. Der har vært gjennom softballtrening, ja. Garantert. Når jeg hadde første gangen her, og når jeg sprang derfra og bort dit, Ja. så snudde den, tok en vending og så kom den på motsatt side av meg, og det lærer ikke jeg på seg selv. Så jeg garantert vært på softballtrening. Det har de fleste svenske hestene.